jeg synes alltid de er gira når det er hjemmekamp, men i dag er det akkurat så de har kneppet opp ett hakk, så vi gleder oss alle til kampen begynner. Det er det som liksom er det største nå. Nei, i dag har det vært fullt trøkk i Glimt-shoppen. God stemning, alle er glad, klar for kamp. Og det er vi også, alle selv som bare juling. I kveld slår vi alle rekorder. I dag har det vært folk fra vi åpnet. Himmelen åpnet seg også, det regnet som bare det i sted. Men det var blide folk i køen, og alle var kjempefornøyd. Så det her er knall. Ja, jeg har tro på en fantastisk kveld her i det her fine været. Håper at det holdes ut over kveld. Ramma er fantastisk, og jeg tror det går veldig bra i kveld. Og Glimt er i stor form, så nå slår vi til. Ja, jeg har jo gått på kampen siden 78, så det her er jo noe som man aldri kunne tenkt seg til å skulle skje. Men nå skjer det. Jeg har vært på hundrevis av kamper, så nå, det her er jo det maksimale, optimale. Vi har en liten ny melding her. Dere må følge med der oppe, for sambandet kan kutte. Så det vil si, når siste spiller på ett av lagene har linet opp og snudd seg, og det er viktig, personen har snudd seg mot kamera, da skal dere bytte til Champions League. Er det ok? Ja. I rekke. Det er notert. Gjør vi det og nå? Ok, men nå nailer vi det, folkens. Det skal vi. Det var nært i sted. Men ikke nært nok. Ja, men det må være første gang.
Kom her. Skyt den! Plass her, Muka. Velger å slå inn tidlig. Godt innlegg! Ah! Hvilket innlegg! Oi, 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 Pellegrino! Der 1-0 Glimt! Og lykken er gul på Aspmyra! For en gol! Se innlegget da, Bodø-Glimts David Beckham. Det er så perfekt! Og bevegelsen også da, fra Pellegrino. Får stå ganske alene der inne, og det er nådløs. Hedder det perfekt! Nede i hjørnet fra kant til kant. For noe kantspiller Kjetil Knutsen har. Og for en fortjent scoring etter at Bodø-Glimt har vært det klart beste laget de første 37 minutter. Hedder det tilbake der innlegget kommer fra. Keeper på vei over til feil hjørne. Og Pellegrino med 17 ligamål denne sesongen. Han sørger for at Glimt får uttelling for det spillemessige overtaket. Nå er det bare å kjøre på de siste 8-9 minuttene av den første omgangen. Makkelig blåser av. Den første omgangen er over. Publikum på Aspmyra reiser seg. Det skulle bare mangle. Trøkket økte gradvis utover i omgangen. Og skåringen kom da Pellegrino steg til værs og stanget inn innlegget fra Mvuka. Perfekt utgangspunkt dette for de siste 45 minuttene på Aspmyra. Bodø-Glimt leder 1-0 over Dynamo Zagreb.